Hallo og velkommen tilbake til en ny video. Location akkurat nå. Jeg befinner meg på Tornesøls, Gardermoen eller noe sånt. Og vi skal til Spania i morgen, eller i natt, så reiser vi til Spania. Jeg lager denne introen her nå fordi at vi skal stå opp 3:30 eller 4 i natt, og da kommer jeg til å være pissrøtt og ikke orke å sitte og snakke. Fordi da kommer jeg til å være så trøtt at jeg, ja. Men vi skal i hvert fall reise til Spania i natt, så jeg tenkte å ta meg på turen litt, og jeg skal vlogge noen dager. Jeg vet ikke om jeg kommer til å vlogge hver dag, og bare sette flere dager sammen, siden jeg ikke vlogger hele tiden, for jeg vlogger bare når det skjer noe. Eller om det blir bare når jeg gjør noe. Så jeg kommer i hvert fall til å vlogge en del her i Spania, og ta meg på reisen, så vi kan egentlig bare sette i gang til dagene faktisk reiser, som er i natt, i morgen. Hva skal du kjøre, Andrine? Kjøre. Nå så har vi stått opp, og klokka er sånn, ja, klokka er snart 4, og vi skal spise frokost og sånn snart, så ja. Nå så er jeg glad for at vi skal til Spania, for å si det sånn. Jepsi, jepsi! Nå så har vi gått gjennom sikkerhetskontrollen, og vi har tatt det der hver gang vi drar på ferie hele familien, så tar jeg sånn bilder med selfie-stang av alle, så det har vi gjort nå. Og nå tror jeg egentlig vi bare skal gå litt på tax-free og sånn, så ja, forresten beklager stemmen min, den er helt sånn der, jeg vet ikke hva det heter, men hva heter det egentlig? Det stemmer det som er. Morgenstemme. Hæ? Nei, men det er ikke bare morgenstemme, det er morgenstemme, men jeg er også sånn der... Hes, ja. Men nå er vi familien på tur. Andre, Ine, Lena, bestemor, mamma, bestemor, tante, onkel, Even. Nei, og så er det her liksom familien som reiser fra Oslo, og så har vi familien som reiser fra Bergen også, så det blir veldig hyggelig å møte de igjen når vi kommer dit. På Starbucks så bestiller sånn der strawberry black tea-aktig greie, jeg vet ikke hva det er. Men det er sånn limonade eller te eller sånn. Og jeg filmer liksom selve greia i sted, så dere vet hva det er. Men den var sykt god, og nå må jeg kjøpe nye telefoner der, fordi jeg har ødelagt min med andre. Så, ja. Det her er faktisk en outfit i dag. Jeg har en jumpsuit fra Urban Outfitters, som jeg kjøpte i London. Og en Nike-genser. Ja, klokka er 10:30 nå. Jeg tror vi skal vente til sånn rundt 11, så kommer de fra Bergen, så vi skal være her til det. Så skal vi til buss, og nå skal vi hente bagasjen og sånn. Og flytøren gikk egentlig ganske fort, fordi at jeg satt på film og redigert og sånn, så... Ja, men nå skal vi hjelpe å gå og hente bagasjen. Jeg vil egentlig se butikkene som var her, men det er gradvis tidligvis ikke. Det er sånn Superdry og Mutual Secret og sånn, så det var sikkert irriterende, men ok. Hei. Ja, men nå skal vi hjelpe å gå og hente bagasjen, så ja. Vi kan bare komme, og vi tar sånn buss til huset, så skal vi egentlig være på stranden etterpå. Vi skal i hvert fall til huset nå, og så skal vi på stranden en gang, fordi de gjør klart huset og sånn. Så ja. Nå så er vi med huset, vi skal bare komme oss inn der nå, så skal vi på stranden. Her har vi alle bagasjen. Ikke mye i det hele tatt. Vi har egentlig bare vært på stranda, og så har vi skiftet klær nå, for vi har kommet hjem og sånn. Så ja, men vi har egentlig bare vært på stranda, så kommer vi hjem nå, og så har vi liksom på en måte fått sett rundt hele huset og sånn. Og jeg kan sikkert vise dere house tour en eller annen dag. Jeg vet ikke om jeg gjør det i dag, eller om jeg gjør det en annen dag i en annen vlogg. Men ja, vi skal pakke ut tingene våre nå, og vi kan vise rommet vårt da. Vi har liksom at det går en dør inn der, så er det liksom sånn tepp over noen greier, og så er det liksom en liten trapp opp hit.
en seng der, en seng der. Altså sånn greier du kan ha ting opp og sånn. Ja, og en kommode der. Så vet vi et tillerom inn her, der vi kan henge klær og sånn, så ja. Men uansett så skal vi egentlig bare pakke ut noe, og jeg bader med. Jeg tenkte jeg kunne vise dere på senget. Bassenget ser sånn her ut, ute her, og vi skal ut og bade med snart, uansett. Fordi at, ja, jeg kan vise dere uteplassen senere, men akkurat nå så har jeg veldig lyst til å bare bade. Så Lisa skulle bare på do, så jeg tenkte bare vise dere bassengområdet. Det er liksom litt større utområdet enn det, men jeg tenkte bare vise bassengområdet nå. Så, ja, her har vi da bassenget ute. Det er liksom, du kommer derfra, der er det bordtennisbord, og det er liksom litt rundt der, men det gidder jeg ikke vise nå. Det kommer i en annen vlogg, for da skal jeg vise huset og alt det der. Men, vi har bassenget her, solsenger der. Også liksom bare sånn, ja, sitt sted der. Så har vi sånn der man kan grille og sånt. Et palmetre. Her man kan sitte og kose seg på kvelden. På dagen også hvis man vil, men ja. Så har vi egentlig bare bassenget her. Som viser dere med en fin trapp der. Og de søte delfinene i midten. Så nå skal vi egentlig bare ut og spise. Vi skal spise indisk mat, så outfit er den her for Brandon Melville. Det kjøttet her for Topshop. En sånn her bond ting for H&M. Så, ja. Nå skal vi ut og spise! Vi spist, og det var sykt godt. Jeg spiste sånn der tikka masala ting, og de andre barna spiste nuggets, så kjedelig og basic som det. Ja, men det, vi er på indisk restaurant, da må jeg ha indisk mat. Men en gang så skal jeg, for jeg skal trene alle hver dag jeg er, det har jeg bestemt for. Jeg har til og med tatt med trening, skal jeg ta Alicia hvis hun vil bli med. Så vi tenkte, og en gang når vi har trent, så tenkte vi å gå hit og spise smoothie, eller drikke smoothie. Fordi at de hadde sykt mange kule smoothier her. Åh, oh, her var det fint lys. Så jeg vet ikke hvor jeg avslutter, men det var sånn der kind of golden hour. Det var liksom veldig fint lys da. Jeg tror, jeg vet ikke om det var golden hour, men liksom. Ja, jeg tok litt sånn selfies da. Ingen av de ble bra, jeg ble sykt irritert. Så det vi i hvert fall snakket om, jeg husker at var at vi skal trene. Jeg skal i hvert fall trene andre hver dag. Du skal bli med når du gidder. Og en av dagen vi gjør det, så skal vi dra og drikke smoothie der. Fordi, altså, de så sykt digg ut. Så vi tok egentlig bare en liten fotoshoot her. Det ble torsje noen av bildene ble noe bra egentlig, men det går bra. Men nå skal vi inn, spise Pringles, slappe av, kanskje slappe av film, chill max, og snakke sammen, fordi at liksom, ja. Greia med oss er at selv om vi ikke har vært sammen på sånn sykt lenge nå, så er det sånn akkurat som om vi har vært sammen i 2 år hver dag, liksom. Ja. Det blir liksom som at vi ikke har vært borte for hverandre. Det føles ut som vi har vært sammen i 5 dager mer enn det. Ja, liksom allerede, liksom det er sånn. Selv om jeg har vært borte fra mannen så lenge, hver gang vi er sammen, så bare blir det akkurat som om vi har vært sammen drit lenge, liksom. Ok, jeg har fortsatt på med den her, men den bare synes ikke. Men hvis jeg har en lyd i bakgrunnen, så er det bare vifta. Men nå har dette blitt ringt en sånn sykt ekkel dame. Sånn, det var skikkelig ekkel telefonsamtale. Og liksom, hun hadde en sånn hekselatter på slutten. Det var sånn skjult noe av samtalen og sånn, og hun lurte meg skikkelig, det var skikkelig ekkelt. Liksom, hun fikk hekselatter på slutten av samtalen, og jeg fikk traumer nå, så jeg kom til å være marit for det. Det høres ikke noe ille ut. Hun var sykt ekkel å snakke med, og ja. Men vi har egentlig ikke gjort så mye spesielt siden sist. Egentlig bare kan avslutte dagens vlogg. Så tror jeg kanskje jeg vlogger i morgen da, og så ser vi om jeg vlogger hver dag. Jeg kommer i hvert fall til å sette sammen flere dager, så ja. Vi snakkes i neste vloggen.